En ny og supermorsom måte å lage de lekreste spiselige dekorasjoner på. Familien din vil elske det. Se her, du velger bare en figur, trykker den ned i yndlingsmaten din, og pop! Du trenger ingen kniv, ingen kakeformer, og dermed blir det ikke noe griseri. Hemmeligheten er Popchefs airpopping-funksjon, som øyeblikkelig former, popper og gjør maten ekstra morsom å spise. Du kan lage perfekte hjerter, eller popstjerner. Og se her, med Popchef kan du også dekorere frukt, grønnsaker, småkaker eller cupcakes til bursdager. Prøv vår fantastiske Popchef!